I går så kom jeg fra en tur til The Send I Oslo, og det var en opplevelse som jeg aldri har hatt før. Jeg har veldig lyst til at du kan fortelle litt, for at når du kom hjem I går, så var det så mye som skjedde, og vi var så slitne, og vi måtte legge oss, og nå det neste morgen. Har ikke du lyst til å fortelle oss litt hva du opplevde? Du var der med vår eldste sønn, som 15, som var skikkelig guttetur. Ja, det ble guttetur, og det var en opplevelse. Det var gøy det også, å ha på guttetur. Mm-hmm. Men The Send, det var noe helt unikt, altså. Det var jo 8-9000 mennesker som var samlet og priste Gud sammen. Jeg har aldri opplevd før, det var så mange mennesker på en plass. Så det bare det var unikt at vi samlet oss for å prise Gud sammen, alle sammen. I Oslo, i Norge, liksom. I Norge. Tenk at det skjer sånne ting. Noen av våre seere var kanskje på The Send. Hallo, hvis du var der. Legg inn en kommentar I kommentarfeltet hvis du var på The Send. Noen av de som ser på har kanskje aldri hørt om The Send. Kan ikke du veldig, veldig kort fortelle hva var det? Hvorfor var dere 9000 folk samlet for å prise Gud I Telenor Arena I Oslo? Vet du, det mange organisasjoner, kristne organisasjoner som har gått sammen for å planlegge og for å gjennomføre The Send. Og det var egentlig planlet for noen år siden, men så kom pandemien og så fikk de ikke gjennomført det før nå. Og de har jobbet lenge med å promotere og samle sammen mennesker til å kunne komme til Oslo denne helga, eller I går da, på lørdag. Det jo egentlig for å samle oss, for å vise at vi står sammen, og for å vise at vi står sammen om en ting, og det Jesus Kristus, og han alene. Det var utrolig gøy å møtes alle sammen. Jeg tror det var helt riktig å møtes så mange akkurat på den tiden som nå, der hvor vi har stått litt alene, kanskje, i par år. Kanskje følt oss litt sånn utenfor, og ikke vite hvem det som rundt oss, hvem det som vi kan stå sammen med. Og så plutselig møtes vi 8, 9, 10 000 til en felles samling, der vi kan se at her vi flere I Norge. Og det var utrolig bra. Det var 12 timers langt møte. Oi! Med lovsang og forkynnelse. Uten pause. Ja, det var egentlig, fra scenen så var det noe hele tiden. Samtidig så var det jo stands langs både inne og ute, og telt med forskjellige aktører. Mattelt ute, og det var mye som skjedde utenfor også. Mange å treffe, mange å snakke med, gamle kjente, nye kjente, og så videre. Så det var utrolig unikt å være der. Det som skjedde fra scenen var jo det mest spennende av alt. Så vi var der på, det startet klokka 10, og så holdt vi på til klokka 10 om kvelden. Wow, uten stopp. Det men det, man kunne ta seg pause og sånn da, hvis man ville det. Ja da, det gjorde vi. Og vi tok oss matpauser, småpauser og dopauser og så videre. Har du lyst å fortelle noe om hvem som var der og forkynte, og hva som traff deg mest? Ja da, det var mange som var invitert til å forkynne. Det her var jo egentlig initiativet ble tatt av ungdom og oppdrag, sånn som jeg forstod det, I Norge. Og noen av de som kom var jo ungdom og oppdrag som hadde hyret inn. Men det var flere, både norske og utenlandske, som kom og delte. Og forkynte preka Guds ord. Så at det var en salig blanding av Andreas Nordli fra Ungdom I Oppdrag, Christine Kane fra Australia, eller bor vel I USA. Men, jeg tror du bor I USA. Mm-hmm. Francis Chan var der, han Kristoffer Stokke var vel og pratet litt, tror jeg også. En blanding av mange forskjellige ledere fra mange forskjellige organisasjoner. Men de snakket egentlig om akkurat det samme. De snakket om Jesus, og de snakket om å gå all in for Jesus. Hvis du skal si noe som traff ditt hjerte da, som personlig, som du følte kanskje var det som Gud ville minne deg på, har du lyst til å dele noe om det? Det var mange ting som var høydepunkt. Det var liksom høydepunkt etter høydepunkt og sånn. Nå jeg middelalderende, kan du si, I 40-årene, og det var kanskje mest for ungdom at unge mennesker tar tak I Jesus og går all in for han, både hjemme og ute. Men jeg tror at det som traff meg da, det var kanskje denne her med den enheten mellom generasjonene, der du har de eldste, sånn som Alf og Margrethe og Magnus. Åh, de som forbilder, altså. Jeg bare elsker de. Og når de var på scenen og velsignet hele salen til slutt med denne her generasjonsvelsignelsene, ja. Og så har du deres barn og deres barnebarn kanskje også som der og får tak I dette her, det kanskje det som traff meg mest, at denne her enheten og generasjonene sammen. Jeg tenker det liksom noen som har gått foran oss. De har betalt en pris for å leve det livet de har. Og de har erfaringer, både livserfaring og åndelige erfaringer, har gått en vei med Gud. Jeg kjenner bare sånn, jeg trenger sånne folk, jeg trenger noen å se opp til.
For innimellom så det så tøft og så det så godt og da snakke med noen som har ja men vi har stått I det her I 50 år, vi har stått I det her I 60 år. Vi har også opplevd våre kamper og våre utfordringer, men her var Gud gjorde liksom. Det gull verdt da. Ja, så det satte jeg vel kanskje igjen med som det største høydepunktet og det var jo de siste 2-3 minuttene av hele greia klokka 10. Var bra du ikke dro for det da. Ja. Men så har du jo sånn som Francis Chan som snakket om det med enhet, at vi I stedet for å kritisere hverandre, og I stedet for å hakke på hverandre som Kristen-Norge med forskjellige organisasjoner, at vi trenger ikke å snakke om oss som baptister eller pinsemenighet, eller som norske kirke eller katolske kirke, altså, men vi jo her for å være sammen. Vi har jo en Gud, en far, en frelser Jesus Kristus, en ånd som styrker oss og gir oss kraft. Så det jo det vi må samles om. Og den enheten der, den som var klart og tydelig. Det noe som jeg må helt ærlig si at vi trenger å høre. Vi må være såpass ærlige og si at vi kristne I Norge, vi trenger å høre det. Det så mange som har lyst til å ytre sin mening om hva som feil med de andre, hva de andre forkynner feil. Men I stedet så kan vi få lov til å kjennes på kjærligheten til hverandre. Men vi jo Guds barn alle sammen. Og så kan vi få lov til å elske hverandre. Og så som han Francis Chan sa det, jeg så nemlig litt på livestreamen, for de hadde sånn livestream på YouTube fra The Send sin kanal. Vi kan legge en link til den forresten her oppe eller under, fordi at det går an å gå inn og se ting som The Send legger ut. Men når jeg var med og så litt på den livestreamen hjemmefra da, så sa han det her med at vi kan elske hverandre, og I stedet for å kritisere hverandre, så kan vi heller heie på hverandre. Og hvis det noen store ting som vi uenige I, så går det nå å ta en prat alene I ydmykhet. Man trenger ikke skrive et leserinnlegg eller liksom krige I offentligheten, men man kan ydmyke seg og be for hverandre også. Ingen av oss jo perfekte. Vi trenger å ha mer fokus på det her med enhet og at vi alle sønner og døtre av Gud og vi har den samme far I himmelen og den samme frelser Jesus Kristus. I tillegg til disse her gode tingene som jeg har sagt nå, så var det en veldig tydelig og utfordrende forkynnelse. Det her hvor det var snakk om å ta et standpunkt for Jesus, og ikke være fra den ene til den andre siden. Det ble snakket om Jonas som hadde hørt fra Gud, som valgte å gå motsatt vei, og måtte betale en stor pris for det. Oppfordring til å betale prisen for å gå den veien Gud vil at vi skal gå. Så det var mange ting som var klart og tydelig. Bare for å skyte inn det, det koster jo noen ting å gå all in for Jesus også. Jesus har ikke lovet oss at vi skal leve lykkelig alle våre dager. Han har lovet at eventyret det. Ja. Men han har lovet at han skal være med oss alle våre dager. Så det en pris å betale, men den prisen å betale for å være ulydig mot Gud, den så utrolig mye større. Den prisen å ikke gå for det Gud har kalt oss for, den mye større, og det en mye farligere vei å gå da. Så jeg tenker at det bedre å satse alt på Gud, og satse alt på Jesus, og så stole på at han med oss alle våre dager. Altså prisen til å følge Jesus jo også utrolig høy, som du inne på. Det jo handler jo egentlig om å dø fra seg selv. Og det egentlig den største prisen man kan betale for alt. Men så det jo det her med vetekornet som Jesus snakker om, at når det faller I jorda og dør, så vil det gi frukt til andre. Hvis vi dør fra oss selv, så kan det være med på å gi frukt til barna våre, eller til de som rundt oss I nabolaget, eller til de som på misjonsmarken hvis vi der og forkynner til unådde folkegrupper eller andre mennesker. Så jeg tenker at det å komme til det punktet der hvor det ikke så farlig om jeg dør fra meg selv, det ikke så farlig om jeg på en måte må gi opp mine rettigheter, hvis det kan fremme Jesu rike, Guds rike på jord. Og jeg tenker at her har vi også en god link inn I ekteskapet. Jeg mener, den enheten vi kan ha sammen, kjempeviktig for at ekteskapet vårt skal blomstre, viktig for at ekteskapet vårt skal være et bilde på våre barn, Og så det her med å dø fra seg selv. Ja, jeg kan bli irritert fordi at hun ikke gjør akkurat sånn som jeg vil, eller det som jeg synes bra, og jeg kan gjøre ting som ikke hun synes bra, men hvordan kan vi takle det? Jo, jeg kan jo dø fra meg selv, og fra mine egne, ja, det som jeg føler at jeg har rett til. Jeg synes det var en veldig bra sammenligning, for Paulus sammenligner jo også det med Kristus og menigheten, med mysteriet mellom mann og kvinne, og I et ekteskap, det hadde ikke blitt så godt ekteskap hvis jeg skrev masse dårlig om deg på Facebook, eller la ut kritiske leserinnlegg om deg I avisa. Vi kan dø fra oss selv, og så hvis det noen store ting som vi trenger å ta opp, så kan vi komme I ydmykhet. Vi to, under fire øyne, og snakke om det som vi synes vanskelig, og finne kompromis, finne løsninger.
Det blir også snakket om dette med stolthet og ydmykhet. At vi ikke skal være stolte. Og det her går litt på det samme, det med å dø fra seg selv, og det med å være ydmyk, og det å si at man har tatt feil, for eksempel, og det å ikke tro at man har rett alltid. Christine Kane, hun begynte å snakke også om dette her med gudsfrykt. Mm. Og det er noe som er kanskje litt glemt i våre dager, dette med å ha ærefrykt for Gud, Gud og det å kunne bøye seg, og det står det at folk skalv når Samuel kom til byen, og profeten Samuel i Gamle Testamentet, når han kom inn til Betlehem, så skalv jo folket fordi at det hadde ærefrykt for Gud og Samuel. Det er kanskje noe vi har glemt, hvordan man har frykt, ærefrykt for Gud. Sånn ettertid, da jeg ser tilbake på hvordan dette her det sen ble lagt opp, så var det jo på en måte uttrykket segmenter, der hvor det var det med hvem er Jesus, og hva gjør vi med de som er fattige og farløse, og barn som ikke har det bra og sånn. Og så kommer vi til et punkt der vi vil snakke om hva gjør vi i forhold til det med å gå ut. Fordi Jesus har kalt oss til å gå ut. Og da er det ikke at vi skal gå en og en, men at vi skal gå sammen. Ja. For det er vi som er kalt sammen som Kristi kropp. Det er sant. Menighetene sammen. Og da var det en hendelse der som gjorde at vi skulle gjøre en handling som viste at vi var villige til å gå ut. Da vi alle skulle ta seg skoene og så holde det opp. Og så vise ved det at vi er klare til å gå ut. Og da var det 9000 mennesker som holdt skoene sine været, og viste med det at vi er klare til å gå for Jesus. Wow. På slutten her så vil vi også bare legge inn en liten sånn oppfordring til deg som er mamma og pappa, deg som har barn i alle aldre. Altså, har du barn i barneskolealder, ta og send dem på leire, dra på familieleir. Hvis du har små barn, så finnes det jo familieleir som Familiefokus i Ungdom i Oppdrag arrangerer, og sikkert også mange lokale leire som der du bor, kanskje fjellleir, aktivitetsleir, krikkleir som du kan sende barna dine til, eller dra sammen som familie. Fordi at våre barn, de ser hva vi bruker vår tid og penger på. Og mange er jo glad i shopping og drar kanskje til London på shoppingtur eller til England på fotballtur, og det er jo kjempebra å ha sånne gode opplevelser sammen med barna dine. Men husk å prioritere også kristne leirer, kristne arrangement. Barna våre ser at oi, det er mamma og pappa villige til å bruke penger på. Der er de villige til å investere. Der er de villige til å ta en ferieuke. Til å for eksempel dra på misjonstur eller dra på hjelpesendingstur. Så husk når vi planlegger livene våre, og kanskje særlig feriene våre da, at det er veldig fint å få med seg sånne ting. Det finnes så mange gode bibelcamper, det finnes oase, vinterferieleirer. Så sett av litt penger i budsjettet, rett og slett, til kristen oppbyggelse og utrustning og tro. Det har vi troa på. På The Send så ble det oppfordret, og det ble tatt opp en kollekt til det neste The Send-eventyret. Og det skal ikke være i Norge, men det skal være et annet land, og jeg tror kanskje Tyskland. Så hvis du er gira på The Send, 12 timers langt møte med mange gode forkynnere og mye, mye bra som blir sagt og inspirert og inspirasjon til å gå all in for Jesus, så sett av penger og begynn å planlegge det og reise til et annet land for å bli med på The Send. Det er en fantastisk mulighet. Det er nydelig å møte andre mennesker som er troende og som brenner for Jesus. Så det vil vi anbefale å begynne å tenke på allerede nå. Nå fikk jeg lyst til å dra til Tyskland, jeg. Jeg sender deg denne gangen. Ja, du sender meg. Vi sender hverandre. Og så er det jo litt sånn at hvis man har små barn, eller det er ikke mulig å dra hele familien, så har Odd og jeg bestemt oss for at da deler vi oss, og så drar vi de som kan, og så blir den andre hjemme. Så det er også en mulighet å dra halve familien, at vi sender hverandre. Takk for at du har sett på i dag. Ta gjerne en titt på The Send sin YouTube-kanal. Der får du masse klipp og forkynnelse, og så får du også informasjon om det neste The Send. Gud velsigne deg. Vi ses i neste video.